Gracias. Cos'è? Flanna di scudarmi, mi dà, avevo qui, avevo proprio Då går bara du upp dit och så suppressar du. Fan, det var helt där borta. Er dere? Er det lov til å være oppå der? Det er lov, men de er veldig på grensa nå. Hvis du går lenger bakover nå, så er det noe de... Man måste lite vad jag kan göra från där och ta ut. Han Sigbjørn sa det var... Nei, han... Sigbjørn! Sigbjørn! Sa du at det var noen som var på siden av veien? Åja, game on! Är du ute? Ja.
Should be friendly. Have fun. Hey, put my mask on. Put my mask on. I threw it all over.